Ok, vi begynner med å slå den på. De tallene her er bare serienummeret på detektoren. Her justerer vi da gain, altså følsomheten. Vi kan justere den litt godt opp. Vi kan begynne der. På menyen disk level så kommer jeg til å kjøre den. Det er litt forstyrrelser her. Jeg lurer på om ikke det kanskje kom fra mobilen min. Jeg skal få slått av den. Ja, da har jeg satt mobilen i flymodus. Jeg håper at det gjør at den roer seg litt mer. Jeg har jo gain veldig høyt, så vi kan sette den litt ned. Skal vi se. Så går vi videre da. Vi står da i disk level som vises her oppe. Og det er greit forløpig. Notch, den skal vi ikke bruke. I hvert fall ikke i dag. Volum, den er satt på 9, altså nest høyest. Deep, der har jeg satt den i program 1, som er da standardprogrammet. Og så har jeg valgt tre toner. Da er det en lav og en medium, en høy tone. Som da er fordelt da på disse metallgruppene her. Jern, folie og nikkel, og så pultaus og så videre, og så mot sølv da, på høyre side. Frekvenser. Der har vi litt forskjellig å velge i. Vi kan jo begynne på en. Det har jeg forklart litt om i del 2 av denne videoserien. Og lys, det kan være avslått, altså 0. Hvis jeg går tilbake til volum, og så trykker pinpoint, så ser du hvilken volum du kan notche bort hvis du vil det. Jern setter jeg da minus 8, slik at det blir et veldig lavt volum på jern. Vi kan da gå videre til, skal vi se. Til folie kan vi også dra volumet godt ned. Nikkel, jeg kan være med, litt mer med. Og pulltab kan vi dra litt ned. Den kan få lov til å være med, sammen med sink, dime, ja, de kan være som de er. Sånn, da tar vi en ground grab, og så er det en grunnbalanse da, for å kalibrere detektoren i forhold til jordsmonnet her. Det første man gjør er å finne en plass som ikke er noen metaller, som for eksempel her, hvor da detektoren ikke gir noen utslag. Man trykker inn GND grab, eller ground grab, og pumper coilen opp og ned mot jordoverflaten. Du får et stabilt tall i displayet, og detektoren roer seg. Ja, sånn, da er detektoren klar til bruk. Da får vi se hva vi finner. Skal vi prøve litt forskjellige ting underveis. Det første som slår meg når jeg har gått med denne detektoren litt her nå, det er at den er vanvittig lett. Den veier bare 1,2 kilo. Og det er jo utrolig lite til å være en sånn mellomklasse detektor. Den veier faktisk like mye som en Fisher F75, altså toppmodellen til Fisher. Ja, da har jeg fått et lite signal, tenkte jeg skulle filme det, og så får vi se hva det er for når vi graver opp. Sikkert ikke så veldig mye spennende, men vi kan prøve. Ok, følg med på det. For å lokalisere nøyaktig hvor det er, så kan man trykke inn pinpoint. Skal vi se. Displayet viser 5 tommer nede. Så det er jo da ca. 12 cm nede eller noe. Men jeg skal vise en annen kjekk funksjon også på Technetics Omega 8500. Det er det at man kan veksle mellom diskrimineringsmodus og all metal modus ved å holde inne menyknappen. Følg med nå. Holder du menyknappen inne i et sekund, så får du skifter fra diskmodus til AM-modus. All metal. Og da vil du få et litt annet signal. Men ID-nummeret er det samme. Fordelen med det er at all metal-modus søker mye dypere og gir et mye klarere og bedre signal.
Og det skal vi også teste litt etterpå når vi søker i all metal mode. Men du kan gjøre det samme der når du i all metal mode. Så kan du holde inne menyknappen i et sekund, så switcher den over til diskrimineringsmodus. Det en kjekk funksjon, som man kommer til å bruke ganske flittig egentlig, etter hvert som man vender seg til å bruke detektoren. Ja, det var en bolt av noe slag, eller en skru. Jeg vet, det søren hadde vært for noe. Men det ikke noe relic, holdt jeg på å si. Det ikke noe gammelt noe. Men det lå veldig dypt nede da. Cirka 25 cm faktisk, ikke 12 som det ble foreslått fra detektoren. Men det ganske massiv da. Vi får fortsette å prøve litt her, men jeg tenkte kanskje vi kunne prøve å switche over i all metal mode. Og da pleier jeg å justere den. Skal vi se om jeg får filmet det. Den blir litt urolig. Kanskje litt tilbake igjen. Kan prøve å dra følelsesmenten enda mer opp. Der roer han seg. Det det å finne en balanse mellom gain og threshold. For å gjøre den mest mulig følsom, men samtidig også få den til å søke dypest mulig. Så akkurat nå så den rolig her. Så skal vi se. Det blir litt annen søkemodus, der vi jo gir litt mer lyd. Jeg skal se om jeg kan justere den litt mer ned. Men du vil definitivt høre når det et metall der. Sånn som her. Nå ser du at den gir en ID på rundt 18, så det jo bare jern. Og det kan man også bekrefte ved å holde menyknappen inne. Da switcher den over til diskrimineringsmodus. Og da får du den umiskjennelige jernlyden. Slepp den. Så får du et mye klarere signal i all metal mode, men alle lydene blir jo for så vidt relativt like da. Men du får jo opp ID-nummer i skala, på skalaen her, så du ser jo at det jern. Jern. For nå plukker han jo opp alt. Han diskriminerer ikke bort noen metalltyper. Søker med jevne drag og med søkehodet så nærme jorda som mulig. Jern. Og en ID da på rundt 80-81. Skal vi finne ut nøyaktig hvor dypt den ligger. Tre tommer, det var jo ikke veldig dypt. Skal vi grave på den da? Ser ut som noe sølvpapir. Ja da. Tom majonestube. Det kan jeg si med en gang. De gir bestandig et sinnssykt godt signal. Og en blir ofte lurt av disse. Uansett detektor. De gir omtrent samme signal som en passe stor sølvmynt. Så de må du regne med å grave opp en del av. Forløpig så har det ikke vært de store funnene. Men det regner jeg ikke med heller. Dette jo mer for å få testet detektoren litt. Og her jo mye jern i bakken, så det kommer jo veldig tydelig fram når jeg søker i all metal mode. Kan jeg vise dere nå. Jeg har akkurat fått et signal som i all metal mode. Ligger da ganske stabilt på mellom 72 og 75. Og viser at det da sink. Hvis jeg nå holder inne menyknappen, så går den jo over til disk-modus. Og den viser det samme der egentlig. 73-74. Men den viser at det S-cap. Det vel litt mer moderne sånn skrukorker i aluminium-sink-materiale. Så men man vet aldri, så jeg skal prøve å grave på den. Nå som jeg har slett med nyknappen, så er den jo tilbake da i all metal mode. Vi ser hvor dypt ned den er da. Cirka 3 tommer. Drøye 10 cm er ikke det engang. Og vi ser.
Oi. Det er ikke så lenge til før tælan kommer, og så er all moro over for i år. Vi ser om den ligger i den klumpen der, da. Det gjør den. Skal vi se her. Vi deler opp i tre, da. Siden jeg skal filme samtidig. Der ligger den vel i. I den klumpen der. Signalet holder seg fremdeles på ca. 72-74. Det er faktisk en sølvmynt, ja. Nå spørs meg, greier å holde kameraet stabilt. Da bruker jeg hjemmelaget fofo. Prøver å behandle fint. Det er en 1700-tals dansk. Den skal vi ta et bedre bilde av når vi kommer hjem, så får vi se. Den ser ut til å være i utmerket stand. Fantastisk, og den er da funnet med den nye Technetics Omega 8500. Ser veldig bra ut. Supert. Moro.